Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Det som jeg trodde aldri skulle skje, har skjedd. Min aller største drøm har gått i oppfyllelse. Det er noe jeg aldri trodde kom til å skje, men jeg hadde et håp. Og det skjedde faktisk. Det skjedde faktisk. Jeg har truffet Jonas Levig Fredriksen. Her er bildet av at jeg tok bildet med han. Og jeg skal fortelle dere, jeg skal lese opp det som faktisk skjedde. Ikke nøyaktig da, fordi ja, i dag, den 0-11, ikke i dag da, men den 01-11-19, altså 1. november 2019, så ble min aller største drøm oppfylt. En drøm jeg hadde i cirka 3 år, om at jeg drømte en natt. At det skjedde den natta, liksom. Han kurerte meg for det jeg har vært redd for hele siden jeg var 2 år. Jeg kom inn, ble hentet, eller jeg spurte NRK Nyheter om jeg kunne få komme inn. Da var det en fra NRK Nyheter som kom og hentet meg. Og hun sa, Jonas er jo her i dag. Og da sa jeg, ja, jeg vet. Eller jeg trodde jeg vet i hvert fall. Siden jeg så at man filmet han inn på NRK. Så jeg ble så glad, bare, jeg vet faktisk, han var faktisk det. Så vi gikk inn til 4. etasje, og så hørte jeg Jonas bak meg til vi gikk inn til 4. etasje, liksom. Men han var ordnet seg kaffe eller kaffe, nei, jeg bare tror. Og så hørte jeg Jonas bak meg når vi gikk innover. Så sa hun NRK Nyheter-dama, der er Jonas, ja. Siden vi snudde oss og kikket bak oss. Og jeg holdt på seriøst og fikk sjokk. Å, nå får jeg få ut tårene igjen. Ja. Og så sier jeg liksom, ja. Der er han faktisk. Og i tillegg så sjalva mens jeg sa, ja. Så det var litt sånn, ja, cringe. Så jeg håndhilser på Jonas, og ja, jeg sier noe Victoria, og han, jeg tror han sa Jonas, jeg er litt usikker. Og så spurte han om jeg ville ha kaffe, og så sa han, nei, nei, jeg mente kakao, du drikker vel ikke kaffe. Og så var det en bak meg og han, som sa, din kakao er veldig god. Jeg sa sånn, ja, eller ja, kanskje det. Og så, og den kakaoen var faktisk veldig god. En alkoholisk kakao. Nå skal jeg vise dere noe. Jeg ble så glad, jeg. Jeg tok vare på koppen. Den koppen her fikk jeg av Jonas Levig Fredriksen i 4. etasje. Med kakao. Jeg måtte bare ta vare på om det er et minne for livet for meg. Altså, det er kanskje rart for andre, men det er et minne for livet for meg. Men tilbake til etter at jeg sa at kakaoen var god. Så fant, ja, men jeg må forklare videre her nå. For han fant frem først en sånn Superman-kopp. Jeg vet ikke hvorfor. Men ja, han skulle til å fylle opp i der, men så sa han, nei, kanskje du skal ha med deg også. Så derfor tok han og fant frem den koppen her. Akkurat den koppen her. Og derfor jeg har den. Så han fylte opp i, og jeg følte ut med da. Så sa han, vær så god. Og så 5 sekunder etterpå reagerte jeg da, og så bare, åh, takk. Jeg var sånn, jeg hadde flert å si det nå, men jeg stirret så sykt på han, for det var så stort å få møte han. Jeg drømte om det i, ja, 3 år, cirka. Og så sa Jonas, sånn når jeg fikk kakaoen, jeg forstod det sånn at du hadde en drøm. Da sa jeg ja, og i det øyeblikket jeg sa ja, så brydde jeg meg ikke noe om dem som stod rundt meg og hørte det jeg sa. Så jeg gitt han rett og slett telefonen min, så fikk han lese drømmen min. Og så, ja, det er jeg redd for da. Så nå vet hvertfall de 2 som stod og hørte på det. Men ja, han flirer litt sånn når han leste det, og sa han, så hyggelig av dem. Og så når han hadde lest ferdig alt da, så sa han, åh, så koselig. Sånn at jeg glemte å ta bort en del. Jeg laget en liten YouTube-video om den drømmen, og lagt inn noen bilder av Jonas. Det var så klein, for jeg leste gjennom hva han hadde lest etterpå. Åh, det var så klein. Nei, det... Nei, jeg orker ikke tanken på det. Og så snakket vi litt om angsten min og sånn, mens det stod folk og hørte på. Jeg er fra NRK Nyheter og jeg er i NRK 4. etasje, tror jeg. Og så drømmen min skjedde. Det er ikke å møte Jonas. Det var en drøm, eller det. Å møte Jonas har vært min største drøm uansett. For ja, helt siden jeg så den på YouTube, så har jeg drømt om å møte den. Så, men min drøm, den jeg hadde natt da, den håper jeg skulle skje på ekte. Og nå kommer vi til den delen der det faktisk skjedde. Jeg og Jonas gikk bortover gangen, eller vi småjogga faktisk, bort. Og Jonas, hvordan skal jeg forklare det her da, uten å faktisk si hva jeg er redd for? Jonas,
han sa sånn, hvordan føles det å stå her? Og da sa jeg sånn, siden da drømmen begynte. Jeg sto åt med han, ja, mens noe foregikk da. Og så sa jeg, det går bra å stå her kun fordi du er her. Sånn startet drømmen min. Så det var litt kleint også, fordi at det sto liksom alle i NRK Nyheter, og Jonas. Jonas sto rett ved siden av meg. Han er høy. Han er sjukt høy. Han er liksom... Jonas, høyde. Ja, han er cirka 1,94 og 1,96 eller noe sånt. Jeg vet ikke, fordi at jeg finner ikke ut på dette. Men ja. Så ja, han fikk meg faktisk til å gjøre det jeg redd for. Det hadde jeg ikke noen andre kunne gjort. Ingen andre i hele verden kunne jeg få meg til å gjøre det. Så jeg fikk den faktisk drømmen min oppfylt. For vi gjorde det sammen, together. Så jeg er ikke så redd for det jeg er redd for lenger. Og det er kun på grunn av Jonas Lihaug Fredriksen. Som før har vært med i flyklipp, eller startet flyklipp da. Men nå holder jeg på med 4. etasje. Som er seriøst den beste julekonferen ever. Men ja, og så dere vet han der Jørgen VR, eller Jøll på TikTok da. Han sto og kikket på, og jeg holdt på å fikk angstavfallet. Men grunnen til at jeg ikke fikk det, var på grunn av at Jonas sto ved siden av meg, og jeg visste at han sto ved siden av meg. Jeg har ikke ord på at det faktisk skjedde, men det sto så mange kjendisene rundt meg. Så jeg ble nesten svimmel av å stå der. Så de som var der var for eksempel Bahare Viken, Jørgen VR, Ole i NRK Nyheter, som har vært programleder. Ja, hun heter Sara. Sara i NRK Nyheter. Hun som startet å snakke, tror jeg. Så vidt jeg vet. Ja. Også dem som jobber i NRK Nyheter, Instagramen og Snapchaten, tror jeg. Ja, dem som jeg har blitt kjent med fra før da på NRK. Og dem har fått lov til å komme inn til. Så stor shoutout til NRK Nyheter sin YouTube-kanal. Og NRK Nyheter på Instagram. For hva skulle jeg gjort uten dem? Da hadde aldri det her skjedd. Da hadde seriøst ikke skjedd. Så tusen takk, NRK Nyheter. For at dere er så snille som dere er. Når jeg og Jonas sto her fortsatt, og folk kikket på, så snudde jeg meg bak og sa sånn til han Jørgen VR, kan jeg ta bilder med deg? Og det var så klent å spørre om, fordi at jeg var så klein. Men jeg hadde fått av meg kleinheten, så det var ikke så ekkelt egentlig. Men det var ubehagelig, men samtidig ikke ubehagelig å stå der. Fordi at jeg var inne på NRK Marienlyst. Så ja, det var litt spesielt å egentlig få oppleve den drømmen. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke filmet eller noe sånt. Jeg har lyst til at det skal skje igjen, så jeg kan få filme det. At jeg har ordentlige videoer som jeg kan se tilbake på. På at det faktisk skjedde. For det gjorde seriøst det skjedde, og jeg er så uendelig glad for at Jonas ville i hele tatt oppfylle drømmen min, og at NRK Nyheter ville ta meg inn de 20 minutterne. Så jeg er bare så uendelig glad for at det faktisk skjedde. Så Jonas, kanskje du vil ha noe merch? Ja, den genseren har jeg ikke her da. Men det var en 4. etasje merch. Jeg har sikkert et bilde som du kan se der. At jeg har den på. Den skal aldri vaske på. Den må sikkert da, men det er det største minnet jeg har fra NRK. Nei. Hva jeg snakker om? Det er masse minnet fra NRK. Selve det minnet med at drømmen min ble oppfylt, er jo et minne i seg selv. Men jeg fikk i hvert fall NRK 4. etasje med 4 kniver. Men nå er det egentlig bare 2 som jobber på NRK 4. etasje da. Martha og Jonas. Det var egentlig Martha og Jonas, Henrik Hilde og Henrik Farley. Så, ja. Men nei, jeg er bare så utrolig glad for at det faktisk skjedde. Så Jonas, om du faktisk ser denne videoen her, som du mest sannsynligvis ikke gjør, men det lover opp. Så om det kunne ha skjedd en gang til, så da kunne jeg fått filmet det, at det faktisk skjedde. For du har faktisk endret mitt liv når det kommer til det jeg er redd for. Det er ingen som kunne ha gjort det bedre på en måte. Jeg vet at det var kanskje litt rart for deg. Litt sånn spesielt, bare, er du redd for det? Ok. Det var ikke sånn du sa da, men ja, du aner ikke hvor mye det betydde for meg å faktisk få oppfylle min aller største drøm. Jeg har ikke noen drømmer nå, fordi du faktisk oppfylte den. Og jeg tok vare på den her, kun fordi at det var min aller største drøm. Og ingen andre enn du kunne oppfylle den. Og at du faktisk var på NRK den dagen, det er helt uvirkelig egentlig. Jeg føler ikke jeg har møtt deg, men jeg har møtt deg. Jeg har til og med deg som bak, ikke deg da, men deg og, jo, deg mener jeg. Deg og en lærer jeg er veldig glad i, eller var veldig glad i, som er, oi. Ja, dere ser Jonas der. Ja, litt uklart, men ja, dere ser noe Jonas der.
Peter kommer alltid til å være på bakgrunnen min. Jonas kommer alltid til å være på bakgrunnen min, uansett hva. Det han gjorde betyr alt for meg. Så det er bare helt sjukt. Jeg har virkelig ikke ord. Men jeg kan fortsette da. Når jeg fikk den merchen, så gikk jeg jo til NRK Nyheter, og Jonas gikk tilbake på jobb. Da var liksom alt ferdig. Så jeg gikk nå og snakket litt med NRK Nyheter og sa hei. Vi møttes jo sist i sommer da, i august-ish. Og de er de hyggeligste folkene jeg møtte på NRK. Eller alle på NRK er hyggelige. Men at de er så hyggelige og at de vil faktisk slappe meg inn på NRK, det er sykt. Så... Men så etter jeg hadde oppfylt min andre drøm og fått merchen av Jonas, så sa NRK Nyheter at du må jo få merch av oss også. Da fikk jeg en NRK Nyheter genser, som jeg heller ikke har her, som heter mamma, i sekken min. Men den er jeg også uendelig glad for at jeg fikk, for at minne for livet alltid, det er minne for livet. Så tusen takk for det, NRK Nyheter. Jeg føler jeg ikke fikk takket dere ordentlig, men tusen takk, ass. Det betyr utrolig mye for meg. Å få noe som har vært på NRK Marienlys, og har forsovet av NRK Nyheter, det... Dere aner ikke, det er så stort for meg å få. Og ja, skulle jeg ønske meg noe til bursdagen min, så hadde jeg vært på NRK en hel dag. Men så går vi videre til når jeg gikk ut. For når jeg gikk ut av NRK, så gikk jeg ut, kom til bilen til pappa, satte meg ned, og så sa jeg til pappa, jeg kan ikke tro at min aller største drøm gikk oppfyllelse. Og så begynte jeg å skrike. Min aller største drøm gikk oppfyllelse. Jeg måtte bare begynne å skrike, for at jeg kunne ikke tro at det faktisk skjedde. Vi kjørte til Oslo for meg, kun for at jeg hadde lyst til å oppfylle min aller største drøm. Vi kjørte i 7 timer for å oppfylle min aller største drøm. Vi skulle på spilleksport, men det var, for meg så var det mest å få oppfylle min aller største drøm som faktisk skjedde. Så jeg er uendelig glad. Så tusen takk Jonas, tusen takk NRK Nyheter, tusen takk hele NRK. Så jeg er bare uendelig glad for at det faktisk skjedde. Jeg kan seriøst ikke få takke dere nok. Jeg har også lyst til å gi dere 5000 klammer, liksom. Men det bør jeg ikke gjøre. Da kanskje ikke dere liker meg lenger. Men jeg kommer gjerne tilbake om jeg får lov til det. Det betyr så utrolig mye for meg å få komme inn på NRK. Marienlyst, for at Marienlyst skal jo flytte. Som jeg faktisk begynte å skrike for. For jeg var så redd for å få ikke min aller største drøm oppfylt. Så jeg begynte seriøst å skrike. Men ja, det kan være en god stund til ennå. Men jeg har... Om jeg skal ha noe drøm nå, så blir det egentlig å fære på NRK. Og oppfylle min aller største drøm på nytt. Men også at jeg filmer det. Så at jeg har noe å se tilbake på. At det faktisk har skjedd. Ja, det skulle jeg ønske at det hadde skjedd på bursdagen min. At jeg i hvert fall kunne vært inn på NRK Marienlyst. Så jeg har lyst til å ha så mye minner inn der som mulig før de flytter fra Marienlyst. Det har skjedd så mye bra inn på NRK Marienlyst at jeg har en seriøst ikke ord. Jeg håper dere ikke skjønner hvor mye det betyr for meg å være inn der. For å bare være inn på NRK Marienlyst gjør meg helt... Jeg har aldri... sint, lei meg. Aldri noe sånn når jeg er inn på NRK Marienlyst og for så vidt NRK Trøndelag da. Jeg blir en helt annen person. Jeg blir plutselig ikke redd for en ting. Jeg trosser frykta egentlig inn på NRK. Dere må høre en liten bit av en sang. Men jeg sa trosser frykter. Det er langt å gå. Og den vet om vi kommer inn nå. Her kommer den, vet du. Shout out til Klondre Kampas. Den der sangen hørte jeg på hele veien til deg. Du, dere må se ut høre hvordan jeg var før jeg skulle inn på NRK. Vi kjørte rett fra Trondheim, rett til NRK. Vi stoppet ikke. Eller vi stoppet jo for å lade, siden vi har tøtsla. Men vi stoppet seriøst ikke. Vi kjørte ikke noen andre plasser i Oslo. Vi kjørte kun rett til NRK Marienlyst. Jeg må roe pulsen nå. Men, ja, hjertet mitt, jeg trodde jeg seriøst skulle besvin. For når vi nærmet NRK Marienlyst, jeg holdt på seriøst å besvin. Jeg var så spent, bare, Invisjonen ikke er der. Jeg var sånn, oh my god, Invisjonen er der, Invisjonen ikke er der. Jeg hadde null tanker. For sist vi fikk til Oslo, var jo, da hadde jeg så litt at det skulle skje. Men da var Jonas i USA, den dagen jeg skulle være i Oslo. Ja. Men ja, tusen takk for at dere så på denne videoen. Gjerne ta en like, gjerne ta abonner, gjerne ta kommenter. For man kan faktisk kommentere, for jeg har ikke... Denne kanalen er ikke laget for barn, ok? Sorry barn, 13, 14, 13, 12, ja, noe sånt. Lager dere brukere med frilandikten, ja, sånn over 13 år. Så da kan dere se på videoene mine, og det setter jeg veldig stor pris på. Men tusen takk for at dere så på. Shoutout til NRK 4. etasje, shoutout til NRK...
nyheter og alle dem der i den duren. Så snakkes vi i neste stream eller video. Ha det bra. Ha en fantastisk dag, uke, måned, år videre. Tusen takk.